Nu, hvordan gjør vi skolen det? Du, nu er kjøtt en fænger der. Du vet du hva? Vi kunne kanskje gå ferie en tur. Mange takk. Kan jeg slippe ikke sjånvarsp? Jo, du er rask. Det er godt. Ja, gåan dagen. Ikke viderkjent en lysingen til at jeg kom med teltene. Hej, god dag. Jeg har tidligere bestilt en paltelt, du, ikke så? Ja, kom inn her. Ja, det var tid som sier at det var sånn at du ville av ensen. Jo, Ja, men så hadde Tina ringt just rett av stedet. Palteltene er nemlig så snilteslig oppbyggt. Av meira battene spiller vi teltene, bedre kommer teltene å kjenne battene. At han har tog i, er teltene låta battene igjen, og så gjør han teltene snidgjøva just her battene tørver og lunsjet etter. Så som vi er inne. Ja, nemlig, ja. Dette er okra nødja som for sånne Paul. Okra høves prioriteter i Paul-fyrtene er å veita et til folk. Du vil ødla opp på både lukko og kærleika. Ikke så? Jo, det har vi kjent, men hvordan nu? Ensamme og lukklighet er ikke hørt til forstøyna. Ja. Og jeg som var på nå sender alltid at jeg tørver å spyrre om. Ja. Jeg skiljer vel at du som mamma er frustreret over at sånn sånn at det er ensamme land. Men jeg kan garantere deg for at utslutningen av teltene til å være utrolig god. Ja. Vi har en telefonlinje som du kan ringe til det og noe. Ja. Jeg tykker at teltene for at gjøre badet ser et noe, og det får være en glede i løven så at det kan på av.
Du ringer bara om det ena. Farvel. Farvel. Og takk for det. Lokk og gå. Jeg har noe til den. Gjør så vel. Tusen takk for det, mamma! Gåa kan jeg slippe på å spørre igjen, da? Endelig. Ferdig bra. Nu går jeg. Nu vil du slenge oppi, ok? Ok, mamma. God natt. God natt. Tynda snälla. Jag kommer her til til det der. Ja, tager du mig vel? Er det ordentligt at snakke vine vi?
Okay. Mange tak. Hvor er verden så? Jeg mener, hvor kan det ikke bare være som en er min kammare? Ungen skil meg. Ungen skolen. Ikke en gang, mamma. Vi får ikke svitja det. Aldri. Ungen skil meg. Være tid. Jeg ikke sier hvordan vi sa og tykker. Alltid. Vi skilja det. Hví ertu så leis? Hví ertu så leis? Du kan tåsa ved meg. At vi må tåsa om dette. Hei, hva er først du? Du må tåsa med deg. Hei, kom etter. Lurs da?
Lusta så ett tåse, vet du. Kom efter nu. Nu kan det så bra. Hör du det? Hva vil du? Vill jag? Jag är mamma då. Om du inte fer från sitt tält nu och börjar jag leva som vanlig först så tar jag henne från dig. Hör du vad det säger? Du brukar för äta och du ska till skolan, ting. Och du måste sova. Jeg bruk for nøkron. Jeg har alt det jeg har bruk for jeg som kan. Det kan inte vara vi. Jeg bruk for nøkron, jeg har bruk for det her. Ha? Vad ska så säga så? Nu nog finns det tältene. Inte hemma du mun i huset mer. Aldrig nødast. Jeg lover det. Tømdes den tjona. Det vanliga livet är allt och härst för dig. Du har slutit dig upp. Du är trött och heimeren och alla i honom är allt och kallt och mot dig. Men det värsta är du uppe på er Peter. Du är vid okko. Tälta. Vi känner det så väl nu. Jag kommer alltid vara samman. Det törvast inte den kalta hem utanför. Vi vet vad det törvar. Och vi är för fjärdjäva till det. Innanför hesa fyra vätsna. Jo, man vet att landet kallar kan ta törvar. Och inte ensam mer. Vi kommer spela samman om alla rävar. Och jag åker hemma för jag vet alltid jag hade gått. Vi får alltid vara god ute. Vi får alltid vara god ute. Allt.